på tide å gjøre noe med håret? Adam og Eva holder til i avslappende og innbydende omgivelser i Sandvika Storsenter. For oss er kvalitet og service det aller viktigste, og frisørene våre er alltid up to date på dagens trender. Vi setter av god tid til hver kunde, og derfor garanterer vi at du får fullt fokus enten du ønsker en enkel stuss, make-up, farging eller en helt ny look. Velkommen til Adam og Eva!